Dagens gjest, hun er helsesykepleier, som det heter i dag. Hun jobber på en videregående skole i Bergen, og også på en helsestasjon for ungdom og studenter. Og i dagens episode så snakker vi om psykisk helse, vi snakker om åpenhet og ungdom, og eventuelt hva gjør denne åpenheten med ungdom? Ender vi opp med å sykeliggjøre det som også er egentlig bare et normalt liv? Her kan du høre samtalen jeg hadde med Anne-Marie Ullevål. Velkommen da. Tusen takk. Anne-Marie Ullevål. Det stemmer. Går det fint? Det går veldig fint. Ja. Mm. For liksom å presentere deg for lyttere og seere, for nå er jo ruller det og går på YouTube i tillegg. Hvem er du? Hva gjør du? Jeg kjenner jo deg, men du kan jo si litt selv. Ja, jeg er helsesykepleier. Anne-Marie Ullevålden heter jeg, som du sa, fremdeles. Helsesykepleier, det har jeg jo da vært siden 2002. Ja. Og det betyr at du må være sykepleier på forhånd for å bli det. Så jeg har egentlig jobbet med ungdom siden det, og egentlig før det, for jeg har jobbet på psykiatrisk før det, psykiatrisk klinikk, på en post for ungdom, eller unge voksne. Så jeg har egentlig jobbet med det meste, sant? Men jeg har jobbet på ungdomsskolen, jeg har jobbet nå jobber jeg på Metis videregående skole, og på helsestasjon for ungdom og studenter. Her i Bergen. Her i Bergen. Mm. En liten kuriositet er jo at den som dukket opp hjemme hos oss da vi fikk vårt aller første barn for 10 år siden, for å sjekke om vi var ordentlige foreldre, og om han hadde det fint, det var du. Det var det. Ja. Kan du huske det? Jeg kan huske deg. Jeg husker ikke akkurat som første hjembesøket, og det er egentlig bra, for jeg husker bare der det har vært noe veldig spesielt og sånt, men jeg husker deg fra helsestasjonen, jeg husker du kom med boken din. Jeg kom med boken? Jeg fikk han. Ja, men den første du skrev. Jeg kan ikke bare komme med den til deg på helsestasjonen. Jo, dere gikk jo der ofte, ja. Ja, sant? Og så var jeg under en eller annen konsultasjon, så sa du litt, jeg driver med litt sånn og sånn, og jeg har nettopp laget en bok, og vil du ha en, sa du. Hva sa jeg? Og det husker jeg veldig godt, for den var veldig bra. Vittig. Ja, det er... Nei, ja, men det, vi har jo, jeg har jo kjent det, vi har jobbet litt sammen med noen anledninger også, på å holde litt foredrag og sånne ting. Men du jobber jo, håper jeg si da, i Bergen, både på videregående skole og helsestasjon for ungdom. Og studenter. Og studenter, ja. Men kanskje jeg tenker liksom at når vi har snakket litt på forhånd her, og vi har diskutert og snakket egentlig mye om en del ting, men noe som jeg vet du har vært en del opptatt av, og for så vidt jeg også, er jo liksom i denne tiden hvor vi befinner oss nå med åpenhet, åpenhet, som er veldig viktig og veldig bra og veldig sunt. Så er det også noe, tenker jeg, som jeg har tenkt på, vi har snakket en del om, som handler om i håper jeg, sykeliggjøring av eventuelt noe normalt. Altså, hva er det å være menneske på en måte? Og hva er det å kjenne på det vanskelige, og hvordan liksom takle det, og hva er liksom normalt rundt det å være menneske, sant? For det, å være menneske er jo ikke fritt for på en måte vanskelige dager eller perioder eller ting, ikke sant? Og er det, håper jeg si, er det noe i dette som... åpenheten som gjør at man kjenner at ok, jeg det er sikkert noe i veien med meg liksom, sånn, eller og så videre. Jeg vet ikke, hva har du på en måte gjort deg, har du gjort deg noen erfaringer? Masse, ja. Først vil jeg si at det er bra med åpenhet, sant? Det er bra at
at vi snakker mer om ting enn vi gjorde før. For det var veldig mye gale før i tiden også, og det var ikke den samme åpenheten. Sånn at man snakket ikke ut om det som var vanskelig, om det var vold eller omsorgsvikt hjemme, eller hva det nå var, overgrep. Så holdt man kjeft om det. Man skammet seg og trodde ikke å snakke om det med noen. Mm. Så åpenheten er bra, at nå kommer alle frem med alt mye fortere enn før. Mm. Så, sånn at det er sagt først. Men så er det på en måte to grøfter her, sant? Mm. Du har den ene grøften der alt er skamfullt, og man snakker ikke om noen ting, og så har vi bedt de snakke, og nå kommer de og snakker, og de snakker og snakker, og de er veldig opptatt av eget følelsesregister, og de kjenner veldig godt etter hvordan de har det, og de har fått beskjed om å snakke om alt, sant? Mm. Så har du da den andre grøften da, som kanskje er den at man snakker for mye, eller man kjenner litt for mye etter. Mm. Hva, tenker du da? Jeg tenker at, man kanskje kan dyrke det litt, sant? At man kjenner, altså, det er mange ting her, sant? For det, nå har det jo vært masse helseundersøkelser blant ungdom. Det er på en måte en fortelling i media, og som vi alle tror på, at psykiske vansker øker blant unge mennesker. Mm. Og hvis vi ser sånn på statistikk, er det tilfelle? Det er selvrapporterte vansker øker jo blant unge. Det har økt betraktelig siden 2011. Mm. Mens hvis du ser på psykiske lidelser, så er det to forskjellige ting, sant? Ja. Psykiske lidelser, som er en sykdom på en måte, eller mye mer alvorlig, de har vært stabil hele veien. Nettopp. Så det er på en måte disse her selvrapporterte vanskene som øker. Og det er klart, NOVA, de sitter og jobber og spør ungdom, og det har gjort i mange år, og har den ungdataundersøkelsen. Mm. Jeg har en helsetrivselsundersøkelse på videregående, som vi spør alle VG1-elever 10 spørsmål. Mm. Og noen som ser ungdataundersøkelsen, så spør de for eksempel, siste uke har du vært trist, deprimert eller lei deg? For det første så har de 3 spørsmål i ett. Og så det er jo også vanskelig å svare på, sant? Og det spør vi også om, men vi spør bare et sånt, har du vært trist siste uke? Mm. Og da kan du spørre deg, Andreas, har du vært trist siste uken? Ja. Ja, men det er jo det som, nettopp, det er det som poenget. Det er klart, altså som du roper i skogen, så får du svar, sant? Mm, mm. Og det er klart, og så kaller vi jo inn ungdom da, når vi registrerer dette her, kaller inn ungdom på en sånn score som vi tar utifra de 10 spørsmålene som jeg har da. Mm. Jeg har 10 spørsmål, og så kan de svare fra 0 til 5. Mm. Hvis du skårer 3, sant, som er akkurat midt i, passer bra nok. Du er veldig god på å snakke om at det er godt nok. Godt nok. Mm. Burde ikke det være godt nok, så du skårer 3 på alt. Men da skårer du, får du bare 30 poeng, sant? Ja. 3 ganger 10, 30. Mm. Vi kaller inn alle som skårer under 36. Ja. Nettopp. Jeg selv, stakkars, går bare 29. Ja. Mm. Sånn, det er så klart at det blir, da blir det veldig det mange som at mange husker ikke hva de skrev heller, og så lurer de litt på hvorfor de ble kalt inn. Ja. Men så har vi jo også veldig mange, mange klasser, så er det jo, altså vi kaller jo inn kanskje mellom 30 og, jeg har hatt 65, nesten 70% i en klasse i fjor. Mhm. Og hvilket signal sender vi da til ungdom? Vi har jo sagt at de skal komme og snakke, og uff og uff, er det ubehagelig? Mm. De snakker selv om angst, depper, jeg er depper. De bruker disse psykiatriske diagnoseordene. Mm. De lurer på, altså jeg bruker utrolig masse tid på å normalisere livet, følelser, forklare livet for dem. Så på ene siden så prøver jeg å forklare og normalisere, og sånn er det å være menneske. Dette er livet. Livet er ikke for pyser, sorg og glede, regn og sol og regn. Altså, og på den andre siden så sender jeg litt sånn signal når jeg tar en sånn undersøkelse, og så kaller jeg det inn fordi de har skrevet at det er ikke helt greit, sant? Mm. Og da må du snakke om det. Så de, altså, de gjør jo bare så de får beskjed om. Ja, jo visst. Og det er jo sånn som du sier at det man snakker jo mye om åpenhet, og man snakker om det å
fortelle hvordan man har det, og sånn som du sier, disse undersøkelsene, sant? Så det blir jo på en måte, du får jo bare svar, rett og slett, ikke sant? Og så må man handle deretter. Men da lurer jo jeg, da tenker jo jeg i hvert fall litt, eller jeg vet ikke, jeg tror jo noen ganger at vi, det å snakke om, jeg tror jo at det er viktig, tenker jeg. Og det å snakke om livet, snakke om det som er fint, og det som er kjekt, og det som er bra, og kunne også sette ord på at livet har skyggesider, og at det er vanskelige ting. Men det som, og kanskje er det litt som pendel på en måte går, da, fordi, sånn som du sier, disse to grøftene, ikke sant? Men liksom fordi at det har vært lang tradisjon for at vi gutter griner ikke, vi stramler deg opp, kom igjen, sånn er livet, videre, sant? Ikke, bare trykk det ned, ikke sant? Og så begynner man å på en måte snakke, og så går pendel opp den veien, og at man kanskje lander et sted etter hvert da, som på en måte handler om at man ser, hva skal jeg si, ser at livet, det er på en måte, det er begge deler da. Og at det er normalt. Det er ikke noe i veien med deg hvis, håper å si, du har vært trist den siste uken eller to, eller hvis du har hatt en periode. Altså bare tenke på min egen del da, da jeg på videregående, hele andre klasse på videregående var jo eneste, bare spørre de som satt ved siden av meg på skolen, det var bare en nære fortelling. Hele andre klasse. Hvorfor det? Jo, fordi at hun jeg var forelsket i, hun som jeg er gift med nå, hun var jo reist til USA i andre klasse, og det var et blytungt år, ikke sant? Jeg tror jeg hadde skåret, hadde vel... jeg hadde kalt deg inn med en gang. Eller læreren har sendt deg til meg med en gang. Bekymringsmelding. Det er noe med han. Ja. Så. Sikkert alvorlig, overgrep, voldtekt, omsorgsvikt. Ja, her må vi inn. Her må vi inn og undersøke. Og det er jo litt sånn... Altså, det er jo mange som spør seg nå da, om at vi, altså, sykeliggjør vi normale faser. Hvor tid har det vært kjekt å være ungdom? Sant? Det har alltid vært vanskelig. Det er en vanskelig ting. Det er ombygning. Det er jo, egentlig så er det ganske fascinerende at ungdom funker så bra som de gjør når du tenker på hvor mye som utvikler og forandrer seg i hjernen på dem. Sant? Og sykeliggjør vi liksom en normal livsfase. Og det kan man jo si med andre ting også, sant? Om du er i overgangsalderen, eller om noen dør, sant? Det er normale hendelser, og det er naturlig og viktig og riktig å være trist og lei seg når triste ting skjer. Det er jo ingen katastrofe. Du må liksom ikke nødvendigvis til en psykolog eller en helsesykepleier, fordi om du har kjærlighetssorg da. Klart, hvis den kjærlighetssorgen sitter seg fast og gjør at det ikke fungerer i hverdagen, så kan vi snakke. Ja, men det er helt klart. Og det er jo, men det er ikke så lett å på en måte, tenker jeg, det er ikke lett å, hva skal jeg si, veie det selv, kanskje. For det at, og det er jo litt av, tenker jeg, fasen man er i, rent sånn, altså, biologisk. Altså, du er jo i en tenåringsfase der liksom livet, det er akkurat nå. Og du har liksom, det er vanskelig å på en måte løfte blikket noen ganger, ikke sant? Og har du kjærlighetssorg, så har du et helt forferdelig liv. Det er jo akkurat ille. Nå. Og det kommer aldri til å bli bedre. Ja, men det, altså, den er på en måte veldig lett å tenke eller på en måte kjenne på, ikke sant? Fordi at det er nå du er der, og alt er mørkt, eller alt er vanskelig, alt er trist og feil. Og det livserfaringen og perspektivet har man ikke restet, sant? Sånn er det jo. Det er ikke noe, det er jo, sånn må det jo være, håper jeg, eller ikke må være, men det er sånn man er skrudd sammen akkurat i den fasen av livet. Men der tenker vi, på en måte også, det handler jo litt om, hva skal jeg si, håper jeg si, total, altså hvordan, tenker jeg, hvordan vi snakker med barna våre da, egentlig, om livet, ikke sant? Og hva er det, for noen episoder siden, jeg snakket litt om akkurat det der å møte motstand på et vis da, sant? Altså, ja, men hva folk er det vi
drar, håper jeg å si. Hvis liksom, jeg tror jeg leste, ja det var i Aftenposten en jente som hadde skrevet inn, ikke sant? Om liksom mamma, sånn, du lot meg aldri falle, sånn, som jeg synes var utrolig bra forklart, sånn, der liksom mor hadde vært en god mor i hermetegnet, ikke sant? Fordi at man vil jo på en måte skåne og beskytte ungene, ikke sant? Og ta vare på dem, og så ender man opp med liksom, det var jo hennes ord da, men liksom med at man får ikke gå på trynet, man får ikke på en måte kjenne på motstand og død og begravelse og det livet har å by på, ikke sant? Fordi at det er trist og det er vondt og man må passe på, ikke sant? Hva, altså, jeg tenker at du blir jo bare, altså, du blir jo lett bytte da, for livet. Du får jo ikke lært det hun skrev, sant? Det var utrolig bra med en 18-årig jente, 18-årig jente og skjønne såpass mye da. Men hun hadde sikkert kjent det på egen kropp. Det er jo det. Men det hun sa, sant? At hun lærte jo aldri å reise seg igjen. Og det er jo det som vi, det som er resiliens, eller som vi kaller det da, eller robusthet, motstandskraft, at du tåler at ting ikke går greit, sant? At du lærer deg at dette gikk over, jeg klarte det, jeg mestret det, jeg reiste meg opp igjen og gikk videre. Og dette snakket vi om på helsestasjonen, husker du, Andreas? På grupper på helsestasjonen, når jeg var der, så pleide vi å snakke om akkurat det der. For det, altså nå er foreldre ofte eldre enn de har vært før, sant? De tar ikke ting like lett som når man er ung. Så vi snakket om det at om robusthet og det å tåle at ungene på en måte har at gråter, at de har det litt ubehagelig. Vi vil gjerne ikke at ungene skal kjenne på noen ubehagelige følelser i det hele tatt. Sant? Og det er godt ment, veldig godt ment. Og jeg pleide også å spille en sang på det, jeg vet ikke om du husker det, men en Kari Bremnes-sang som heter Beskyttelse. Nei, jeg kan ikke huske det. Den må du spille en dag. Ammetåken. Ja, ammetåken. Ja. Men det heter Beskyttelse. Hun beskriver jo akkurat det som hun jenten her beskriver. At hun vokste opp med sånn rosa verden og ponnier og bever nylondress. Ja. Og hadde en fantastisk barndom og trodde at foreldrenes beskyttelse skulle vare for evig. Og så kom hun ut i den virkelige verden som hun ikke, noen hadde fortalt henne om. Og da var det jo ikke sånn lenger. Foreldrenes beskyttelse varte ikke lenger. Hun fikk sjokk, sant? Kultursjokk. Sånn som hun jenten beskriver, at det er jo masse, det er jo ikke alle som vil deg vel, og det er, sant? Og hun snakker om i den sangen at det som du trenger er jo da, altså overlevelsesdrakten din heter vilje, sier hun. For hvis ikke, hvis du skal bare la deg styre av instinkter eller drifter eller følelser, så går det helt, det hjelper deg ikke. Det er viljen, du må bruke viljen din og fornuften kanskje for å klare å overleve. Og det ser jeg jo litt i dag da, med altså vi snakker jo også om sånn, det nye, nå har det vært generasjon prestasjon, altså nå snakker de om generasjon X, eller generasjon snøfnugg, snowflake. Har du hørt om det? Det er liksom snowflake, det er liksom den skjøre, svake generasjon som ikke tåler noen ting, som bare puster på, og så sant, de er lett krenkbare og sånn. Det er jo, altså, jeg tenker det er en liten gruppe kanskje, men det er jo noe i det. Og det som skyter inn akkurat det, bare en parentes der, er jo liksom når man putter disse her merkelappene på, så blir det en slags sånn selvoppfyllende profeti. Akkurat. Dette er liksom generasjon snowflake, altså, som tåler ingenting. Så blir det på en måte en sånn her, maler vi ut et bilde der da. Og det er jo det vi har gjort med ungdataundersøkelsen og sånt. Det er blitt en fortelling i media. Og som folk tror på, og som media elsker å skrive om, og som foreldre tror på, og som ungdommen selv tror på, så blir det en selvoppfyllende profeti, at det blir litt sånn. Og så må ikke vi glemme det, at de samme undersøkelsene viser jo at ungdom aldri har vært mer harmonisk og hatt, sant, god kontakt med foreldre. Det er jo i utgangspunktet bra da. Ja, visst. At de gjør mindre gale ting, at de er fornøyde, lykkeligste i Europa liksom. I Norge, sant? Så det er mye som er bra, men samtidig så ser, samtidig som de kaller denne snowflake, så ser du også den der
at de har den der rettighetsgreien. Ja. Entitled, så det heter ja, på... Ja. Fortell. Ja, sant? At de føler at de er entitled to yes. things. Ja. Sant? De har rettigheter, det er meg. Ja. Sant? Vi lever i en individualistisk oh. tid, alle sammen. Og de krever ting på en annen måte. For eksempel kan jeg få altså, jeg kan få mailer fra ungdom som sier, jeg skal gjøre en oppgave. Kan du svare på disse 10 spørsmålene? Mm-hmm. Det betyr jo i virkeligheten at jeg gjør oppgaven for dem, sant? Hva mener du? Altså, kan du svare på? Du får... Jeg får det mail fra dem, ja, sant? Ja, ja. Jeg har kjent flere ganger. Ja. Jeg gjør jo ikke det, for det tar jo lang tid. Da ja, har jeg jo gjort oppgaven for dem. Sant? Men da har de gjennom psykisk helse eller et eller annet som er mitt, og så sier du kan komme og intervjue meg, sier jeg, men du må skrive det selv. Eller de er veldig sånn, de banker på døren. Ja. Meg. Ja. Jeg trenger dette nå. Ja. Og det, jeg har jo sagt til deg før, jeg har aldri hatt så mye pågang som i år. Mm. Og de er så utålmodige. Mm. Det er rastløst, det, liksom, det må skje noe med en gang, og selv om du står opptatt på døren, så bankes det og bankes. Mm. Sånn, selv om jeg sitter i en samtale, og jeg åpner jo vanligvis ikke de, så ikke de hamrer på døren. Og når du åpner, så sier du, jeg er opptatt, du må vente litt. Hvis du åpner den døren, da er du på gang. Ja, men du ser, jeg er opptatt her. Ja. Det er veldig sånn krevende. Ja. Og de har rettigheter, og de vet hva de har rett på. Vi torte jo ikke sånt når vi var unge. Nei. Men det der synes jeg er egentlig interessant. Bare sånn metaperspektiv. Hva i huleste har vi egentlig rett på? Ja. Altså egentlig. Vi skulle tenke, hva er rett på? Mm. Egentlig. Altså vi har jo rettigheter og menneskerettigheter og alt sånt. Det er ikke det jeg mener. Men liksom sånn til livet liksom. Sånn. Mm. Hva vi... Ja, men du, på en måte, det som på en måte engasjerer meg litt i det, er at det er akkurat sånn at man fratar folk ansvaret. Nettopp. Ansvaret for at dette er mitt liv. Mm. Og i stedet for å på en måte peise på med liksom rettigheter og hva du liksom, du bor i Norge, derfor har du krav på sånn og sånn, vet du hva, jeg kjenner jeg blir litt provosert, eller egentlig ganske mye, fordi at jeg tror ikke vi gjør noen en tjeneste, håper jeg presiserer, det handler jo ikke om at man liksom ikke skal bli tatt vare på, at man ikke skal liksom sørge for at mennesker i dette landet har det bra og i det hele tatt, men når det kommer til stykket, hva vil du da? Hva har du tenkt å gjøre med dette? Hva er liksom, for det handler om ansvar for meg selv og mitt eget liv, og det høres jo kanskje litt hardt og brutalt ut, men samtidig så tenker jeg, det er jo ingen andre der ute som på en måte kan, eller snu på det, den gleden, eller tilfredsstillelsen, eller mestringsfølelsen som ligger i at jeg sørger for at jeg har det greit å ta tak og i det hele tatt, den er jo ubetalelig. Mm. Det er ingenting som kan på en måte gi deg den følelsen. Den må på en måte erfares gjennom at man gjør greiene selv. Mm. Sånn? Du kan ikke kjøpe den. Nei. Mamma kan ikke fikse det for deg. Nettopp, du kan gjerne få heierop og innspill og alt sånt, men til syvende og sist så må du på en måte stå i greiene selv. Da. Mm. Og det... Men kanskje det er sant at når man da er vokst opp, altså vi kan jo kjenne oss igjen som foreldre selv da, sant? At man vokser opp og mamma fikser, eller pappa fikser alt for deg, går det gale så ordner de opp, sant? Alt blir ordnet, alt går greit. Man slipper å ta ansvar, slipper å bry seg om noen ting hjemme, eller gjøre husarbeid og ta del i familien, sånn som man måtte i gamle dager da. Da måtte man liksom ta del i arbeid på gården eller storfamilien. Det var helt livsnødvendig at alle gjorde sitt. Og samtidig så får du også følelsen av at det jeg gjør er viktig. Jeg er viktig i denne familien for at alt skal gå rundt og for at vi skal overleve og klare oss. Så er jeg viktig. Mitt bidrag er viktig. Jeg betyr noen ting. Mm. Men så nå er du bare sånn gratis passasjer. Ja, og hvis du skal putte inn kreftene dine på noe, så er det å liksom dyrke ditt eget talent. Mm. Sånn? Altså, du er kronprinsen, ja, Andreas, så skal bli noe stort. Ja, sånn. Og man liksom kjøres hit og dit for å på en måte utvikle talentet sitt på håndballbanen, fotballbanen eller riding eller
i skibakken eller hva det måtte være, ikke sant? Mm. Og du liksom, altså jeg tenker vi altså disse tingene, jeg synes det er superinteressant, for det på en måte så tenker jeg, hva skaper vi på en måte med den da? Skaper vi egentlig bare en høy med egoister? Narsissister? Ja, ja, altså nå blir det veldig kjip stemning her, men, ja, men samtidig så tenker jeg at men det er jo vi som har gjort det. Ja, sant? Og jeg tenker at, vi, det å snakke om de tingene og adressere det, for det er jo ikke noe fasitsvar på det. Mm. Og det handler ikke om å på en måte svartmale et bilde, men det handler om på en måte, tror jeg også, å ta tak i noen ting og si at, vet du hva, dette her skaper på en måte, ser vi liksom konturen av, skaper dette, ikke sant? Og hva bør vi justere egentlig? Mm. Gjør vi det en tjeneste? Mm. Sånn? Og gjør vi oss selv en tjeneste liksom, med det? Sant? Mm. Og jeg tror at jeg vet ikke, det er, nei, det er mye her som er interessant, både og denne prestasjonspresse som man snakker mye om, ikke sant? Du snakker jo mye om å være det godt nok og sånn, ja. Men i dag er det ikke godt nok å bare gjøre det sånn passe. Det er jo ikke godt nok å bli bussjåfør lenger. Mm. Hverken for foreldrene dine eller for deg selv. Altså, mm. Det er ikke godt nok å bare gjøre det bra. Du skal være best, sånn som du snakker om. Og, du, og sånn er det. Du må på en måte, du skal liksom, du skal, altså, du, hele, altså det vi gjør på yrket vårt, det er på en måte hele vår identitet. Du på en måte selger imageet ditt, sant? Mm. Du må bli noe stort, noe spesielt, eller bli kjent, eller ha en god utdanning. Og, og den fortellingen er jo også i media, at hvis du dropper ut av videregående, så har du ikke sjans. Mm. Da taper du fullstendig her, da kommer du ingen vei i livet. Mm. Det er jo ikke sant. Det er ikke sant for deg, og jeg kjenner mange. Mm. Det er jo ikke sant. Det er ikke sant, du ser de som tjener penger har jo droppet ut. Men det er jo, ja, men det der er veldig interessant, akkurat denne biten her, for det er igjen tilbake til denne selvoppfyllende profetien. Mm. Ja, men statistikken viser, jo, men den statistikken bygger jo på, håper jeg å si, noe vi har på en måte predikert, eller på en måte sagt, og på en måte, og så videre, så baller det på seg, ikke sant? Mm. Så du kan ikke på en måte fullt og helt si at bare statistikken viser, for jeg tenker det handler om hvilke historier vi forteller, og jeg er, mener det er ekstremt viktig at vi har et, en klar, hva skal jeg si, det å ta skolegang og utdanning, og på en måte, det er jo ekstremt viktig. Det handler jo ikke om det i det hele tatt, men det er også noen ganger som kjenner jeg liksom blir provosert av den, av den tanken om at hvis du ikke gjør dette, da er løpet kjørt da, sånn? Og det stemmer. Det er jo det de kjenner på, altså det er ikke, jeg skal ikke snakke bare negativt om ungdom, for jeg elsker ungdom, jeg synes de er genuine, ekte og alt sånt, og jeg tenker at det stresset som de kjenner på i dag er noe helt annet enn det det var før. Det er et veldig press, og det er veldig stress, ja. Og ikke minst de får til skole, ja. Ikke minst de får til den fortellingen som fortelles, og det er ikke bare en fortelling heller, for det er jo faktisk reelt, for ungdom blir jo flinkere og flinkere og bedre karakterer, og da blir det jo vanskeligere og vanskeligere å komme inn på en utdanning også. Mm. Å bli psykolog, for eksempel, før var jo, kunne jo man med vanlige karakterer komme inn, kanskje. Men nå må du jo ha bortimot 6. Mm. Det er helt sinnssykt. Bare bli sykepleier, så trenger du jo over 5 i snitt, sant? Ja, ja. Sånn at det er jo på en måte reelt også, sant? Og de får høre, altså de bekymrer seg over fremtiden, de er redde, mange jeg snakker med, de er redde for hvordan det skal gå, om de skal helt tatt klare, om hvordan de skal få det i fremtiden, om de skal klare å få seg en jobb, en utdanning, familie, barn, sant? At de skal fikse alt, sant? Så de er bekymret for om de skal bli arbeidsledige eller ikke klare det, sant? Og de stresser enormt med å få gode karakterer. Og så er skolen lagt opp på en annen måte nå, sant? At du kan ikke være på en måte, du klarer ikke å prestere hvis du er stresset. Altså, hvis du skal bare pugge noen årstall eller noe sånt,
så klarer du det selv om du er stresset. Men nå er det sånn prosjektarbeid, sant? Det er masse måter å jobbe på som gjør at du må være litt til stede i hodet, sant? Du må i hvert fall sove ut om natten. Og mange er så grå, de er stresset, de gjør lekser, de jobber, de trener, de skal rekke alt, sant? Og så er de redd for å gå glipp av noen ting, de skal være med venner, du har sikkert hørt om begrepet FOMO, fear of missing out, sant? Og så vet du, sant, det andre er joy of missing out, sant? Du må, for å klare å nå noen ting eller ha det bra med deg selv, så må du faktisk gå inn i noe og forsake noe og alt annet. Det handler om å klare å offre noe, da. De strever med det der strevet med å klare alt, sant? For de har en sånn utrolig ideal forventning at de skal klare alt her oppe, og kommer de bare der til, så blir de deppet og trist og leise og føler seg mislykket. Det er på den ene siden, og på den andre siden så har jo du sosiale medier. Og når disse her statistikkene har økt siden 2011, så i 2011 så kom jo smarttelefon og sosiale medier vokste, sant? Og det er en annen greie, så ikke, ja, vi er jo påvirket vi også. Og det er jo både positivt og negativt med sosiale medier, men det er veldig masse stress i forhold til det da. Knyttet til det, absolutt. Sånn, de får høre, sånn, de kan bli hva de vil og alt dette her. De sammenligner seg på sosiale medier hele tiden. De sitter, sitter du hjemme en kveld og i sofaen med foreldrene dine og sånt, sant? Eller du er trist og lei deg en dag da, så får du 350 bilder på Instagramen din om hva alle gjør i sanntid, sant? Her og nå. Klart du blir 350 ganger tristere enn du var i utgangspunktet når jeg var ung. Så fikk jeg høre det 2 uker senere. Ja, 2 uker siden så gjorde vi det. Da var det gone, sant? Tenkte ikke du mer på det? Og min far også, sant? Når han var ung, så var det mer sånn, de fikk høre, ja, sånn er livet, sant? Livet er hardt, og du må jobbe, du må kjempe. Det har aldri vært noe sånn, det var aldri noe sånn ideal om at du skulle være lykkelig hele tiden, sånn som det er nå. For de har forventninger om lykke. Og at de skal være best. Og at de kan bli hva de vil. Og de designer seg selv på sosiale medier. Sant? Og de er jo ikke sånn. De er redde for å bli avslørt. For de er jo ikke sånn som de designer seg selv. Sant? Så de klarer ikke å leve opp til seg selv en gang. I hvert fall ikke til naboen. Det er klart at du blir stresset og lei deg og trist og får problemer. Sant? Så det er jo reelt at de har det vondt. Men jeg snakker jo til dem om dette her. Jeg bruker masse tid på å snakke om det. Jeg snakker om bullshit-filtret på sosiale medier. Sant? Du må ha det filter opp. Det er ikke sannheten det du ser. Men hva er på en måte, altså når vi snakker om det, hva bør man gjøre da, tenker du? Altså hvordan bør man navigere i det, eller på en måte reagere i møte med, som, altså, hvordan bør man, er det grep man bør ta, er det, jeg tror jo på en måte at, altså sånn, det at man i dag, sant, med teknologi, hvis vi snakker om det da, sosiale medier og i det hele tatt, altså, for min del, altså, jeg tenker jo det er en fantastisk gave til tiden vår. Altså, jeg er positiv, sånn, superpositiv, jeg mener det er superbra, viktig, kjempeøy, det har på en måte endret ekstremt mye, ikke bare fordi at vi ser at han var på fjellet og hva hun spiste til middag, men det har endret liksom strukturer i hvordan man jobber i næringsliv og i alt mulig, ikke sant? Det er mer demokratisk i den forstand at folk kan ytre seg og så videre, men måten man bruker det på er jo en, synes jeg noen ganger, er en stor utfordring nå, rett og slett, sant? At, å forstå hvilke, på en måte, muligheter som ligger der. For jeg, det er jo det som på en måte trigger meg i det der, og kanskje når jeg snakker med unge, ikke sant? Altså, det å forstå, hva skal jeg si, mulighetene man har til, og kanskje ikke det er så lett å forstå hvis man ikke har sett noe, man har vokst opp med det, ikke sant? Men jeg vokste opp uten... du er en innvandrer, du er på nettet. Ja, sant? De er jo, hva heter det, natives. Exactly, sant? Ja. Og det, ja, men det er litt interessant, for plutselig så ser du, ok, hvis du skulle drive egne ting da,
for eksempel. Jobbe med egne ting. Og så skal du få folk til å høre om det. Man får tid på radioen, reklame i avisen, det koster flask, ikke sant? Mm. Muligheten til å spre musikken sin, eller interessene sine, eller skape seg ting, og så videre, og så videre. Det er jo på en måte en enorm, vil jeg si, håper jeg si, gave. Mm. Men det må jo på en måte håndteres riktig, sant? Og vi, på en måte så føler jeg kanskje at man snakker lite om det, om mulighetene og det, hva skal jeg si, i det, og mye om det negative. Og sammenligningen og alt man driver med det, ikke sant? Og så, men jeg er usikker på hva egentlig, hva skal jeg si, sånn som du sier, bullshit-filteret og gjennomskue det og i det hele tatt, sant? Mm. Men lurer jeg liksom, hvordan håndtere livet på en fornuftig måte? De må jo, man må ingenting, men altså, de har så mye valg også, sant? Ja. Det er noe som heter den frihetens tyranni på en måte, sant? Du har så mye frihet, og du ser hvor mye muligheter det er, og det er jo masse positivt. Mm. Det er jo masse positivt som skjer, du kan jo bli stjerne i morgen, sant? Mm. Men det er jo ikke sikkert at andre blir det for det. Altså, det fallet er også høyt da. Mm. Og så tenker jeg at internett er såpass nytt også for de som er innbyggere der da, som har vokst opp med det, at vi vet ikke helt effekten av det enda, og det er ganske nytt i forhold til det, og det har påvirket oss på en helt annen måte. Men jeg tror jo at det alltid kommer en motsats til ting. Jeg håper og tror at folk vil få et mye mer sånn nyansert bilde av livet etter hvert, for vi snakker jo mye om dette nå. Bare det at vi har denne podcasten, sant? Og du snakker mye om livet, sant? Livet, sorg og glede. Sant? Det å fortelle barn fra de er små, jeg tenker det mye også på foreldre, at fortelle de fra de små at det, livet består av sorger og gleder, og ikke alltid hjelpe de med en gang. La de få gå på trynet. Sant? Det er jo, jeg vet ikke hvordan det er med deg, men det som jeg har lært mest av, det er jo det som har vært vondt og vanskelig i mitt liv. Mm. Det er jo det som på en måte gjør at jeg definerer meg som en ok person, eller føler jeg har mestret noe. Mm. Og det er det jeg bruker i jobben min, på en måte. Det er det som gjør meg til meg en ok person. Det sier jeg jo ofte til ungdommen også, at det er ofte vanskelighetene, sant, som gjør meg til en ok person, og som har styrket meg, og som gjør at jeg er modig, sant? At jeg tør ting, at jeg er sterk og klok inni meg. Det er ikke, hvis jeg bare hadde hatt det fint hele tiden, så hadde det blitt en overfladisk platt person. Ja, helt klart. Og jeg tror de begynner å se det, sant? Det er to virkeligheter, det er en på nett, og så er det en sant? Og det er ganske vanskelig å forholde seg egentlig til to virkeligheter hele tiden. Men det var bare en digresjon der, for noen dager siden så snakket jeg her med to stykker som snakket om formidling, og et ord som de på en måte har tatt utgangspunkt, som man ikke har snakket så mye om, er lidelse. Lidelse, ja. Mm. Og det er jo på en måte, hva skal jeg si, kanskje er det det vi egentlig er på jakt etter, og på en måte det attraktive. Finnes det noe attraktivt ved å slite litt, ved å streve litt, ved å gå i motbakke? Finnes det noe attraktivt der? Og nå snakker jeg ikke om å romantisere diagnoser eller på en måte tøffe, det er ikke det jeg mener. Mm. Men liksom, i livet finnes det noe attraktivt i å på en måte kjempe litt. Hvis historien eller den store fortellingen lenger, hvis man tenker langsiktig, er at det gjør meg på en måte, det at jeg går gjennom dette nå, jeg kan klare å løfte blikket, jeg kan klare å på en måte se at det gjør noe med meg, som jeg kan kanskje høste av der fremme en gang, ikke sant? Altså, det er et prosjekt på et vis også, som man nå blir det veldig sånn, men liksom, det er noe, jeg tenker, det er ikke bare, det er noe attraktivt med å stå i stormen, og falle og reise seg opp igjen,
Og på en måte ha den litt sånn fanden i voldskheten da, i møte med livet og si ikke tale om. Sånn? Tar ikke du så nøye lenger, du vet. Nettopp. Og det er det vi kaller psykologisk immunforsvar, sant? At du, altså du må ha litt vanskeligheter og motstand for å opparbeide motstandskraft mot livet som møter deg. Ja. For det, altså, livet består jo av vanskeligheter. Altså, det du får nye gleder og nye sorger i fremtiden, sant? Du, når du har overvunnet de du har. Det er en bok som heter, jeg tror jeg har sagt til deg før, den er litt sånn lettlest, det er en sånn populistisk bok da, som heter The Subtle Art of Not Giving a Fuck. Man snakker jo veldig mye om akkurat det. Det er verdt å lese, og går veldig fort å lese. For det er jo ofte de her, det er da du blir lykkelig, for det er jo lykke vi søker. Og det har de forsket masse på med lykke. At de snakker mye om i klassene, sant? At de har mål, for eksempel, de har sett på de som har vunnet i lotto, og sammenlignet med de som da har blitt lam, eller vært utsatt for en ulykke, eller fått kreft og sånn, så et år etterpå så er de akkurat like lykkelige eller ulykkelige som de har vært før. Og kanskje de som har vært lam eller kommet i rullestol har mer lykkelige fordi de har lært seg hva de skal sette pris på i livet og på en måte mer fornøyd med det de har da. Ikke det at vi skal ønske oss å komme i rullestol. Nei. Men det sier veldig mye. Ja. Sånn? At det vi på en måte tror kanskje at hvis at jeg får den greien, hvis at jeg får den lottogevinsten, hvis jeg får det greiene, da er vi der. Sånn? Og det er jo det som er i dag også, sånn? Jeg tror er litt av årsaken til at folk er så... Trist er det, som jeg sa, det er den friheten, de valgmulighetene de har. Vi har så mange valg. Og jeg hørte henne dagen, det var sikkert en podcast, der det var en som snakket om, ja, hvis du for eksempel går inn i en butikk, sant, og så skal kjøpe en jeans, sant, og så har de to stykker, og så er det aktuelt, så er det mye enklere å velge. Sant, men når du da har 20 andre, så prøver du en av dem, og grei nok liksom, men kanskje det, en av de andre er bedre og finere, sant? Du har Tinder. Tinder i dag, sant? Tinder, ja. Det er jo det som er bra med ekteskapet, for du tenker, nå har jeg tatt et valg, og slipper å tenke på det, men sant? På Tinder også, så sveiper du, og så, ja, det var ok, han, men det er sikkert, kanskje det finnes en bedre her, sant? Og det er kjempevanskelig, og det har de også forsket på, at du blir veldig ulykkelig av å ha for mange valg. Og nå kan jo de velge, sant? De får høre, som jeg sa, de kan velge du kan velge alt, du kan bli alt hva du vil, det er en løgn. Du kan få den utdannelsen du vil, du kan bo der du vil, du kan velge din identitet, du kan velge din legning, du kan til og med velge kjønn nå, sant? Men blir vi lykkeligere av alt det der? Det er, og det ser jeg jo også blant de unge, sant? Jeg vet ikke hva jeg skal velge, sant? Og det er klart, det er alt for mye å velge mellom. Tenk hvis jeg velger feil. Ja da, tenk hvis du velger feil. Og som du sier, valgmuligheter blir valgumuligheter, for det er så mye, egentlig. Sant? For du blir helt... man blir egentlig litt sånn koko-resett, for at du skal forholde deg til så ufattelig mye. Og det, den ser jeg, og det kjenner jo man på. Og jeg tror at... hva skal jeg si? Det å... Det handler jo noen ganger, tenker jeg, når vi snakker om dette her, det å lære seg å velge, lære seg å stå for det man velger, for eksempel, og velger du feil, ja, det går an å velge igjen, sant? Det er lov å gjøre feil, det er ikke farlig. Da har du lært noe, ja. Det er feilene du har lært av, sant? Ja, og der tror jeg... men jeg tror på en måte at kanskje noe handler om at man må rett og slett i større grad, tror jeg, kanskje snakke på... altså, det trenger ikke å være på en måte forskningsbasert, liksom, alt mulig. Altså, det handler noen ganger om sunt bondevett, tror jeg, sant? Det er ikke... altså, det er helt idiotisk å holde på sånn, eller ikke gjør det, eller prøv det, vet du hva, fortsett, reis deg opp igjen og prøv igjen. Altså, det er noen sånne, tenker jeg, som ligger på en måte bare i oss, kanskje, som på en måte noen ganger er blitt sånn, vi våger ikke, på en måte, sant? Og det som
en annen ting liksom, med dette som jeg tenker, er jo liksom at det å være, hva skal jeg si, som vi snakket om i sted også, sant? Det å sette pris på, eller forstå verdien av den prosessen man står i, og nå snakker jeg ikke bare om ungdom, men nå snakker jeg like mye om voksne, egentlig, forstå verdien av prosessen man står i, altså det man holder på med, det man jobber med, det man driver med, det er utfordringer, og i det hele tatt, å se, hva skal jeg si, og ikke på en måte avsky på en måte det, for da blir på en måte livet fryktelig vanskelig og veldig tråkig, fordi at det er liksom, eller jeg har kanskje selv bare landet i at jeg liker prosessen mer enn målet, på et vis da. Skjønner du hva jeg mener? Det, jeg skjønner veldig godt hva du mener, og jeg tenker det der lykken ligger da. Ja. Lykken ligger egentlig i de enkle hverdagslige tingene. Ja. Den lille landsbyen rundt deg, folkene som stiller opp, det du jobber for dag ut og dag inn, som til slutt blir noe bra, sant? Der du legger sjelen din i det, snakker med naboen, eller klapper katten i gaten, og sånn, snakker med de på butikken. Det har de også, nå begynner jeg med forskning igjen, men det har de også forsket på. De har sånn lang livsløpsforskning i USA. Og da var det jo faktisk det som kom fram, sant? Det var det som var lykke. Og ungdom tenker, hæ? De tenker penger, utdanning, bli berømt, er lykke. Men et paradoks der er jo liksom, det er greit det. Si at berømmelse, det er liksom listen. Men hva? Veien for å komme dit da? Mm. Ja? Veien for å komme dit da? Mm. Til berømmelse, eller til penger, eller til whatever du vil ha da? Mm. Jag det da, det er greit det. I don't care. På en måte. Men hva er du villig til å gjøre da? Mm. Hvor mye arbeid er du villig til å putte ned? Mm. Det er noen ganger sånne ting som jeg på en måte blir litt sånn her kanskje forbauset eller satt ut av da, for det, ja, for å forstå hva det krever da, og liksom komme dit, forstå hva det krever og på en måte jobbe seg opp altså, for å liksom få det du vil ha da. Det er jo ingen som kan nekte deg å ha de drømmene, men det der, altså det er ingen, det finnes ingen lett vei da. Det finnes ingen snarveier i det hele. Ingen quick fix. Nei, det er ikke det. Det er ikke hardt noen jobb. Men de er veldig utålmodige i dag. Ja. De er rastløse, utålmodige. De er også vant til å få ting lett. Ting har kommet lett, sant? Og det er jo på en måte det du kjemper for, det du har kjempet, og det er det du setter mest pris på, og det er det du blir mest glad for. Det kan vi si, jeg kan si det som en gammel heks. Ja, men det er jo det helt sant, og det tror jeg er en noe, men det så på en måte så tenker jeg, det jeg ønsker meg egentlig da, er jo, hvis jeg skal være helt ærlig, så tenker jeg flere, mer sunt bondevett da, rett og slett. Og nå snakker jeg ikke til om ungdommene, men fra oss voksne, rett og slett. Snakke, altså i termene mer sunt bondevett da. Hva det krever, hva er livet, og hva er på en måte man, og for oss voksne også, tenker jeg, altså ikke bli engstelig og nervøs fordi at barnet ditt ikke har lyst til å gå på skole noen dager, eller whatever, ikke sant, eller er nedfor, eller, altså det er på en måte, vi tenker jeg som voksne også, må på en måte ta noen grep da, rett og slett, og på en måte se, ikke minst oss selv, se på en måte spole tilbake alt dette som hvor gammel man er da, til vår egen tenåringstid, ikke sant? Og liksom se at, ok, ting har gått greit, liksom. Sant? Uten hva skal jeg si, alt for mye hva skal jeg si, støtteapparat rundt seg, ikke sant? For enkelte, ikke sant? Og kanskje vi skal være litt sånn, at ikke vi skal koste eller være sånn curlingforeldre for mye heller, sant? La de få lov å utforske eller gå på trynet selv og reise seg, og kanskje ikke være så perfekt selv heller. Tenk hvor forferdelig det er å ha sånne perfekte foreldre som aldri viser at de er trist eller lei eller sint, eller sånn som er så velfungerende. Så det å tørre å fortelle om sine egne problemer kanskje når du var ung, sine egne feil og sine egne tabber, og jeg hadde aldri trodde at jeg skulle komme hit, sant?
hadde noen sagt det til meg da, altså, mm. snakke åpent og ærlig med de om ditt eget liv. Mm. For det er veldig mange som, ikke, som tenker at jeg skal ikke vise ungene mine at jeg, mm. at jeg er lei meg. De får dårlig samvittighet når de er lei seg. Mm. Men hvordan skal ungene da føle hvis de har vokst opp med foreldre som aldri viser at de er lei seg, og så er de lei seg selv? Hvordan mm. føles det da? Det er noe i vei med meg. Mm. Mamma er ikke sånn. Mm. Det er jo rollemodeller. Visst. Også det å kanskje stole på følelsen. Sant? Altså mm. kroppen din forteller når du er stresset, mm. Og du er urolig, sant? Så er det kanskje noe kroppen din prøver å fortelle deg. Mm. Vi lever jo på en måte en tid der alt går grådig fort, og du skal mm. gjøre alt, og det er tempo. Mm. Kanskje lytte til seg selv og så stole på den følelsen. Dette er for mye for meg. Jeg må mm. gjøre det et signal. Mm. Kanskje jeg skal gå opp på fløyen. Kanskje jeg skal ut i naturen og sitte helt alene. Mm. Det er jo faktisk flere og flere ungdommer som søker ut i naturen, fordi det er jo komplisert samfunn vi lever i. Det er stress. Mye mm. stress i det. Mm. Alt skal gå fort. Mm. På jobb, også for voksne. Det er voksne stresset. Veldig. Også. Og det dripper jo ned på ungdommene. Det stresset som er i samfunnet. Mm. Noen har jo sagt sant, at du kan se på ungdommene om samfunnet er sykt, sant? Så kan du se på symptomene på ungdommene, og hvis det er sånn, så er jo symptomene på ungdommene ganske klare da, mm. hvis det er sant. Men vi kan jo gjøre det, sier jeg til ungdommene, dere må ta grep, dere må revolusjonere, og det gjør jo ungdom nå, i forhold til klima. Mm. Men jeg tenker også i forhold til press på mm. utseende, ikke minst, sant? Stress, mm. At de må på en måte... Det er de som kanskje må ta den kampen og gjøre en revolusjon. Og jeg har tro på ungdom. Mm. Veldig. Veldig. Og det er jo det som på en måte tenker også at de trenger heiagjeng mm. på å liksom ta de grepene. Og når, som du nevner, klima og at de på en måte reiser seg og protesterer og sier fra og i det hele tatt. Og det å kunne... på en måte bruke stemmen sin på andre områder og tenker jeg er viktig, men jeg tror på en måte at ting henger sammen, vi kan ikke overlate det ansvaret til de på samme måte som med klima. Vi må på en måte snakke på en annen måte, vi må prioritere på en annen måte for å vise på en måte et helt liv da, på et vis, jeg vet ikke. Det er veldig, veldig interessant. Begynner med oss selv, egentlig. Ja. Ja. Mm. Og snakke med dem om disse tingene. For jeg føler jo at dette klarer jo ikke jeg alene. Nei. Det er derfor jeg har laget min egen podcast. Ja. Hva heter den? Den heter Helserådet. Ja. Det er for metis. Tips. Og det er laget av og for ungdom. Ja. Et lite tips, ja. Ja. Men så snakker om det i klassen. Men vi tenker at vi alle må snakke mer sant om alt dette. Og ikke være så overfladig, ikke spille disse rollene, være ærlig. Nei. Og ungdom er dønn ærlig egentlig, men de er ikke alltid, de skjønner hvordan alt henger sammen. De trenger hjelp til å forstå, og de forstår veldig fort. Jeg er så overrasket så mange ganger over hvor vise og kloke de er, hvor fort de skjønner ting som jeg ikke skjønte før i fjor. Men det er sant. Ja. Det skjer en utvikling, jeg har troen. Ja, visst. Veldig. Det er veldig interessant dette, veldig spennende. Og du blir ikke arbeidsledig med det første. Og uansett, veldig hyggelig at du tok deg tid til å slå av en prat. Og sjekk ut Helserådet, podcasten. Ja. Og uansett, tusen hjertelig takk for praten. Tusen takk for at jeg fikk komme. Veldig kjent.